Hei og hjertelig velkommen til Hvem vil ha denne? Et program der vi diskuterer gjennom debatt og samtale hvem som skal bli eieren av dette objektet som vi finner under dette lille draperiet her. Jeg tipper en krykke. Ja, men det er ikke et tippeprogram. Nei, det er ikke det. Du kjøper en, tenker jeg... Oi, der, oh, den, ja. Oi, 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 det er absolutt litt. Da skal vi til metalldetektor. Er det en liten mikrofon? Ja, metalldetektor. Blad det fra munnen og sier... Dette er dagens ting. Ja, en metalldetektor. Åh, det er right up my alley. Den har jeg lyst på. My alley also. Når jeg dro av duken og så det var en metalldetektor, så var det bare... Ja. En drøm som blir virkelighet for å sette det veldig... på spissen. Kan jeg få lov til å si en grunn til at jeg mener at jeg bør få denne? Mm-hmm. Det er fordi at jeg fikk jo en sånn metalldetektor-kit av deg, Vegard, til bursdagen, husker du det? Når vi var små? Nei. Som du måtte lodde sammen. Ja. Så det var en ganske sånn revva gave, fordi at den ga jo veldig masse sånn forhåpning om at jeg skulle kunne finne ting. Men samtidig så var det jo helt umulig å bygge den, og den virket jo aldri. Så jeg har jo Det er jo ikke rart at den ikke virker når du ikke har bygget den. Du var med og hjelpe å bygge den. Vi fikk det ikke til. Ja, men, ja, ok. Du kan ikke bare ta en boks med komponenter oppi, så bare... Nei, vi prøvde jo å bygge den. Vi gjorde det. Prøvde å bygge den. Dette husker jeg ingenting av. Nei, og det sier jeg også sitt. En bror på 13 gir en bror på 10 år en metalldetektor de har sett det sammen selv, så er det en crappy gave, men den trigger jo på en måte en drøm, sant? Som jeg siden har hatt, fordi at man går ikke inn og kjøper seg en metalldetektor. Jeg synes Vegard har en... Et mye sterkere kort for å få den enn deg, som allerede har fått en, som sikkert brukte alle sparepengene da han var 13 år på hvorfor, å gi deg en metalldetektor. Hvorfor tror du jeg har gitt deg en metalldetektor? Fordi jeg kunne ønske meg den selv. Hmm. Man skal alltid gi noe som man... Nei, ikke alltid. Ok, men, så det var din langsiktige plan da? Og kanskje om 15-20 år så får jeg en sånn? Jeg kunne tenke meg at du ikke galt... Falt mikrofonen ut der, du. Oi! Mistet. Nei, hvordan kunne det skje? Skal vi si at argumentasjonsrunden er over? Nei, jeg har ett argument til. Jeg vil si at den er over. Ja. Nei, men jeg har et kjempegodt argument. Ja, det bør være. Fordi at min nabo som er narkoman, han skulle hjelpe meg med båten. Nei, ikke det narkomanget, det gir jeg ikke. Ja, men han mistet en skrue, så jeg må bestille fra Belgia. Det var et jækla greit, men sånn er. Okay. I vannet? Dette, hør nå, dette handler om oss og hva vi trenger. Ikke døtter og narkomane naboer og god knows what. Jeg sa ikke at min dotter... Kommer du til å bruke den? Ja. Kommer du til å bruke den? Absolutt. Kommer du til å bruke den? Nei. Jeg kommer også til å bruke den. Magnus, du kan få bestille. Jeg er en soleklar stemme til Vegard. Okay. Hvem var det som tippet? Narkomane, eller? Nei, det var den hjerteskjærende metalldetektor-historien fra da jeg var liten. Så han argumenterte for at jeg skulle få den? Ja. Da er det Vegard som stikker av med dagens ting. En metalldetektor. Gratulerer, Vegard. Tusen takk! Håper du får masse nytt av den. Takk til alle sammen. Takk til alle som så på. Vi er tilbake med en ny. Vil du ha denne? Om en kort stund.